Da står vi her med de nye Fischer-skiene som nå skal lanseres, og det tid for at de skal komme. Endelig, sier nå jeg. Som dere ser, en litt ny ski. Jeg vil si en kul ski. Litt tilbake til det vi hadde tidligere med gul på siden. Forskjellen nå vel at det gule her på siden, det nå en såkalt gliding sidewall, som gjør at du kan skli på siden her. I det du treffer en motbakke, så vil det gli like godt som under her. Det det som hovedforskjellen på de nye Fischer-skiene, som nå kommer til å vinne utallige med VM-medaljer. Det ikke noe tvil om. Og så har jeg fått seg en liten frekk detalj på toppen her. Gul av året. Ganske fett, spør du meg. Det ikke noe tvil om at dette skia for fremtiden.